Vi er jo i en rolig periode etter sesongen, og det er jo godt med en rolig periode å være hjemme og få lade batteriet, men det er også en viktig periode i forhold til det lage en god plan og satsing for neste år, og egentlig de neste årene, og samme gjelder jo da sponsorer, der det er en fin tid å planlegge på, for da har jeg litt mer tid utenom. Altså, det er ikke så mye trening og reise som gjør at jeg har mer tid til å jobbe med de tingene, og aller helst lande så mye som mulig før jeg kommer ut på sommeren. Sverre Lunde Pedersen, en av Norges desidert beste idrettsutøvere. Skøyteløperen har vært i verdenstoppen i et tiår og står med både VM og OL-gull. Vi skal følge Sverre fra hjemkomst Beijing til hans nye mål, som er VM i Incel 2024. En helt unik innsikt i livet til en av tidenes beste skøyteløpere. Dette er Sverre Lunde Pedersen. Off-season er jo først og fremst fri. I år så ble det en uke til Spania. Det ble nesten mer trening enn det ble fri, men først og fremst er det viktig for meg å være med familien og venner. Det er jo det jeg gleder meg til hvert eneste år. At skal man være hjemme, og at vi kan være sammen. Det er veldig kjekt å få muligheten til å være med, for hvis ikke så hadde det jo blitt enda flere dager fra hverandre. Nå føler jeg de har fått et enda tettere bånd, Svein og Sverre, der de kan, ja. Nå er det jo om kveldene, hvis jeg legger Svein, så er det ofte han roper på pappa, eller? Ja, i Spania så var det jo en perfekt anledning til å være litt idrettsutøver og litt familiemann, der vi var på sykkelen i 4-5 timer, og så kom vi hjem, og så var det ut på stranden og bygge sandslott. For min del så har denne off-season vært litt viktigere med tanke på å få inn en del trening. Da. Så da blir det jo meg og Svein da, som må underholde oss. Sjekke ut lekeplasser og de tingene, mens vi egentlig litt sånn, ja, går og venter på når han er klar til å spise lunsj. Jeg har jo klatret 800 Det er pappa når du har sittet over banemålen i hver hånd. Trene litt. Og så være pappa. Trives du med det? Nei. Nei. Jo da, det er veldig kjent. Det går an å gjøre begge deler. Må bare finne en god måte å gjøre det på. Å ha en god kone. Å ja. Gode og snillere besteforeldre, så kommer man langt. Det er jo hyggelig at det går an å gjøre det sånn at vi kan være med på samling. Det er vi veldig glade for. Vi også har jo hus og barn og alt som skal betales. Så selvfølgelig så blir man jo stresset når man vet at nå går denne avtalen snart ut. Både hovedsponsor og bilsponsor. Så da blir man jo litt stresset. Spesielt for en så har det jo vært en hektisk tid nå med sponsorer, men nei, vi har jobbet godt. Fått på plass en ny bilavtale med Bertel og Sten, så ting faller på plass, og det er veldig kjekt at vi har klart å få til så mye på kort tid, og at jeg klarer å være ha det meste på plass før jeg begynner ordentlig treningsarbeid. Kan gå med caps på. Kan gå med caps også, kanskje. Dårlig hårdag.
etter krasjen på sykkelen i fjor, så var jo luftambulansen helt avgjørende og spilte en stor rolle i den redningsaksjonen, kan du si da, for meg til sykehuset fra langt ute i skogen ute i Agder. Engasjementet ditt som du har rundt hele historien, og så tenker jeg litt sånn, hvorfor tenkte du på oss? Nei, altså, uten den hjelpen jeg fikk fra norsk, eller fra luftambulansen, med den blødningen jeg hadde, så kan du jo si at det har reddet livet mitt. Da. Eller tid er kritisk avgjørende. Da. Noe jeg har lyst til å dele og få fram. Med å ta en slags ambassadørrolle for oss, synes vi er fantastisk greist av det. Den jobben de gjør i samfunnet, og hvor viktig det er, og det er noe jeg brenner for og har lyst til å på en måte fortelle min historie og synliggjøre det arbeidet de gjør. Jeg er veldig bestemt på at Sverre skal få lov til å gi seg når han føler at det er rett. Han skal ikke måtte gi seg på grunn av det økonomiske. Så derfor har vi levd ganske sånn forsiktig, ikke brukt så veldig mye penger, sånn at vi har spart litt opp, og at det kunne gå i hvert fall et år da. Selvfølgelig så har vi mange andre ting vi heller burde brukt de pengene på, men at vi kunne brukt de på at han i hvert fall kunne gått et år til. Nå er det to år til Innsala, og da er det jo å skulle trene og restituere hvis du konstant har liksom stress over deg. Jeg tror jo at i dagens samfunn og i dagens sponsorverden så er et samarbeid mellom idrettsutøver og bedrifter noe helt annet enn det var før, og mye mer enn bare logoeksponering. Selvfølgelig er logoeksponeringen viktig for stolthet og synlighet rundt omkring, men bilder, video inn mot bedriften og ut tilbake igjen på en måte til folket er enormt viktig for begge parter, sant? For å være synlig og for å vise frem samarbeidet på en annen måte. Det ser lovende ut, dette her. Veldig hyggelig, dette blir spennende. Takk, det samme. Det blir stas, det her. Lokal sponsor, det har jeg jaktet lenge etter. Ja. Så det... Vi er heldige for å sponse en lokal helt. Ja. I dag er det min hovedsponsoravtale som jeg inngår med Askeladden. Så det er kanskje den min største og viktigste sponsor for å satse 100% på skøytebanen. Og en utrolig viktig samarbeidspartner for å nå de målene jeg har lyst til de kommende årene. Dette gjør at jeg kan ha råd til å trene og hvile de neste to årene og satse for fullt det som jeg trenger for å bli best i verden. Så det er en stor og god avtale. Jeg prøver alltid å bare tenke at ting ordner seg. Så jeg føler at jeg er ganske god på å bare, i hvert fall, ta det med ro og tenke at det ordner seg. Og så håpte jeg selvfølgelig veldig at det kom til å ordne seg litt fort. Og det gjorde det. Jeg er hjemme hos mor og far, der jeg vokste opp. Jeg går aldri sulten hjem når jeg reiser hjem når jeg har vært her. Det er alltid servicen intakt. Takk. Team Sverre er på en måte hele, alle sammen som står på og støtter meg i satsingen min. Og det gjelder sponsorer, familie, venner, kameramann. Mange ting, så det er på en måte hele pakken da, i forhold til at jeg skal lykkes på skøytebanen. Så enormt viktig og helt avgjørende for at jeg skal få lov til å drive på med det jeg elsker. Så uten Team Sverre så er det ikke mulig. I neste episode av Best igjen. Så ser jeg at han bare fyker til venstre inn i fjellvegg.
sikker på det da jeg så det fallet, at nå har toget gått. Ja, vi har hatt en ulykke, sa han. Og ja, det er Sverre. Og da stoppet liksom alt opp. Nei, det, kan ikke, det er ikke sant, tenkte jeg. Dette kan ikke være sant. Kunne hende at vi aldri fikk han hjem i det hele tatt.